Se der, ja. Hei, jeg heter Emilie, og jeg elsker fotball. Og favorittlaget mitt er FKH. Favorittspilleren min er Kristoffer Haraldseid. Jeg er storesøster som er snill og liker å passe på Benjamin. Vanskelig og slitsomt, men gøy. Jeg vet ikke hvorfor jeg skal det. Det er sommerfugler i magen. Jeg hørte det var noen som kom her i dag. Kristoffer? Emilie. Emilie, ja. Hva er triksrekorden din? Jeg håper og tror at jeg er så god nå at jeg kan stå nesten så lenge jeg vil. Jeg håper jeg kunne stått sånn sted i stunden, men... Se der, ja. Stemmer det at du har bursdag i morgen, eller? Ja. Hvis vi hiver på oss noe... Så har jeg en liten overraskelse til deg. En liten gullbillett. Emilia, du er en omsorgsfull jente som tar vare på deg rundt deg. Og ikke minst, du er en kjempefin storesøster for Benjamin. Derfor har du, Emilia, fått en plass på laget til drømmekampen! Vær så god og gratulerer, så må vi ta med en seiersling. Det var kjekt! Ja. Jeg heier på barna. Gratulerer så mye, Emilia. Kjenner du noen som fortjener plassen på drømmekampen? Nominer her.